må komme deg opp på beina hans. Du må komme deg på siden av han. Etter 12 minutter igjen. At det ikke har. Nå må du få beina dine få den i guard. Få høyre foten din rundt nå. Så han greier å vride over på ryggen her, Ole. Det er bra. Han sliter. Du sliter mindre enn han nå. Ja, der ja. At det er Jonjubio. 40 sekunder igjen. Jeg tar du beinet på hans, så får du beinet dine rundt kroppen hans, mellom beina hans. Venstrefoten også. Der ja. Riktig. På venstrefoten din. Den ja, den er god. Åh. Bra jobba.